ser du etter et praktisk toroms med god standard og sentral beliggenhet i Kristiansund? Da har vi nå en kjempefin mulighet i Jonas Reins gate 5A. Her selges det nå en innholdsrik leilighet oppusset i 2009 med nytt pent kjøkken og bad. Den har en lys og trivelig stue med godt lysinnslepp og nye overflater på gulv og vegget. Det pene kjøkkenet ligger i åpen løsning og har integrert komfyr og koketopp samt oppvaskmaskin. Det flotte flislagte badet har varme i gulvet, servant, toalett og dusjhjørne. Soverommet er lyst og trivelig og har god plass til både garderobeskap og seng. Leiligheten har også en romslig gang, praktisk for oppbevaring av klær og sko, og det medfølger felles vaskerom og bod i underetasjen. Her bor man i et rolig og barnevennlig nabolag med kort vei til både fine turområder i Vandjamann, samt kort gangavstand til alle sentrumsfasiliteter. Vil du vite mer om leiligheten? Ta kontakt med Tina Holtbakk på 416 41 933 eller tina@viseiendom.no.